Hei! Siden jeg fikk såpass bra respons på den videoen jeg lagde om krem-eyelineren, eller gel-eyelineren, eller hva det heter, fra eFunkhousers, tenkte jeg å vise concealeren deres også, fordi jeg vet mange av dere leter etter den perfekte concealeren. Og jeg vet også at veldig mange av dere ikke er fornøyde med den som er min favoritt, så derfor så kan jeg jo vise hvordan denne fungerer. Denne concealeren ser sånn ut. Dette er faktisk en, altså den er ikke bare en concealer, den heter Concealer Plus Eye Base. Og den består av tre farger. Skal vi se, jeg har prøvd å vise fargen på håndbaken min. Den nederste fargen synes nesten ikke, fordi den blender så bra med håndbaken min. Men uansett, det er en helt lys, en litt gultonet som er mørkere, og en som er litt rosa-aktig. Den ligner egentlig en god del på Glow Minerals sin concealer, som ser sånn ut. Det her har vært min favoritt til nå. Det jeg synes er litt dumt med den er at... Kan du slutte å snuse på meg? Takk. Er at den består av to farger, og det er jo fortsatt bra. Men fargeforskjellene på de to er såpass stor at jeg får ikke brukt den mørkeste fargen til noe. Det vil da si at når jeg har brukt opp alt av den lyse, så må jeg bare kaste den. Og det er på en måte litt bortkastet, føler jeg. Så derfor så ble jeg veldig, veldig glad når det viste seg at jeg kan faktisk bruke alle disse tre fargene som concealer. Nå bruker jeg den ikke som concealer til å dekke urenheter eller røde prikker eller hva som helst. Jeg bruker den kun under øynene. Den er litt mindre, altså områdene er litt mindre enn med gloss. Så det å påføre denne med concealerkosten jeg normalt bruker, den er fra ID, blir litt vanskelig. Så derfor så bruker jeg ringefingeren, noe som fungerer veldig bra. Både fordi ringefingeren min er liten, og også fordi den passer perfekt inn i øyekroggen. Sånn at det blir... Det er enkelt å påføre den med fingrene. Konsistensen er litt, hva skal jeg si, den smelter veldig mye lettere enn det denne gjør. Denne har litt, hva er det heter, litt hardere konsistens kanskje. Den er enda mer flytende, selv om den er jo egentlig ikke flytende. Men hvis du synes at denne var for tørr, tørre ordet, hvis du synes denne var for tørr på en eller annen måte, så prøv denne, fordi den er mer sånn kremete. Den smelter utrolig lett. Så sånn ser den ut. Jeg vil ikke si så mye om hva jeg faktisk syns om den, men en annen ting som jeg synes er bra med den er at fordi den har tre farger, så kan du, hvis denne blir for lys å bruke under øynene, så kan du bruke for eksempel denne under øyet, og så kan du bruke den lyse fargen i øyekroken for å lysne området. Jeg har både arr og blodårer som går nedover her, så for meg så funker det veldig, veldig bra å bruke den helt lyse innerst, fordi da lysner det enda mer. Yay! Så sånn ser den ut. Sånn er det vel. Fargene blir sånn. Jeg vet ikke om dette synes i det hele tatt, ja. Ikke veldig bra, tror jeg. Men uansett, sånn ser paletten ut. Dette er fed, dette er den lyseste. Og hipp hurra, jeg kommer unna med å bruke alle fargene. Jeg slipper å kaste halvparten. Why? Så jeg tenker jeg publiserer omtale denne her i løpet av uka, så får dere vite hvordan den fungerer også. Dette var egentlig bare for å vise deg hvordan den ser ut. Så da håper jeg det var... gøy, et eller annet. Så snakkes vi snart. Ha det!